dere barn, skal jeg bare minne dere på at før dere går, så må dere huske på at i morgen så innleveringen av stilen om hvordan foreldrene deres møtte hverandre. Ha en god dag til i morgen da. Hvordan har du kommet på stilen da? Jeg har ikke begynt den da. Hvordan møttes foreldrene dine? Ja, helt enig. Hæ? Mm. Så du er dum, ass? Ja, jeg vet. Ok, hvordan mine foreldre møtte oss? Mitt mesterverk. Faren min heter Roar. Og moren min heter Mathilde. Og de møttes... Hvordan møttes de? Hva er det her, Roar? Hei, pappa. Det er Andreas. Har ikke noe sønn? Jo, jeg er sønnen din. Ja, ha det da. Du har kommet til å få hjelp om stilen din. Ja. Bli med meg, så skal jeg vise deg det mest fantastiske. Ok. Dette er tidsmaskinen min. Hvor er det du har tenkt det hen? Jeg får tid til å finne ut når foreldrene mine møttes. Ok, nå må jeg tilbake i tid og finne ut hvordan foreldrene mine møttes. Used to think that love was just a fairy tale, until that first hello, until that first smile. But if I had to do it all again, I wouldn't change a thing, 'cause this love is everlasting. Suddenly suddenly you're in. Jeg skjønner hva jeg skulle den sammen. Det er ikke så viktig. Det viktigste er at du er deres mesterverk. Bare godhet og miskunn skal følge meg alle mine dager, og jeg får bo i Herrens hus gjennom lange tider. Ja, barn, da kan dere levere inn stilen som dere skulle levere inn i dag. Ja, da kan dere som du som er her levere stilen, Andreas.
I andre, så da kan jeg få en norsk stil oppgave om når foreldrene dine møtte en norsk stil når foreldrene dine møttes. Ja, ja. Hvordan foreldrene mine møttes, kan ikke du be deg om? Ikke det. Kom hit. From that day on, I found out that my essay wasn't the masterpiece. I am the masterpiece. And also learned you should never deny a teacher. She might bitch slap you. That's all, folks. YOLO.